Hallo, så dere har sikkert fått med dere at det er Educational Week her på kanalen, og jeg skal lære dere min favorittparty, sminke-look. Så jeg begynner med tease, som er en matt brunfarge, og jeg fyller inn brynene mine med den. Og ja, det er egentlig ikke den kosten jeg pleier å bruke til vanlig når jeg fyller inn brynene, men da går. Så tar jeg en kremøyskygge fra Maybelline, så en color tattoo i fargen Timeless Black, og jeg legger den over hele øyelokket for at sminken skal holde på lenger, og det er ganske viktig når du bruker så mye øyenskygge på toppen, pluss at fargen synes bedre da. Så legger jeg Blackout, som er en relativt matt øyenskygge, over hele øyelokket der jeg lå kremøyenskyggen i sted, og da skal det se noenlunde sånn ut, og jeg brukte en shader brush til det. Så tar jeg en highlighterkost fra EcoTools og blander alt sammen ut. Jeg synes at denne her børsten er ganske grei til å blande ut sånne ting. Og så tar jeg YDK med en shader brush og påfører det over hele øyelokket der jeg hadde det svarte. Og det er bare for at looken skal bli litt mer playful da, og litt mer skimrete og ja. Og så tar jeg bare og blander det ut med den samme kosten jeg brukte til å blande i sted, som var highlight-kosten. Så tar jeg en Q-tip med sminkefjerner på og fjerner det som jeg mester opp. Ok, så tar jeg Beauty Curl, som er en fin lyserosa highlight-farge fra Niki 2-palette, og påfører under øyenbrynet og i øyekroken. Så tar jeg Master Precise Liquid Eyeliner fra Maybelline, og lager en tynn strek langs vippekanten, og jeg vinger også den ut. Heia! Dere ser det sikkert ikke så veldig godt, men jeg vinger den bare litt ut, følger den ytre kanten der, altså den ytterste kanten der jeg har øyenskygge. Ok, det hørtes litt rart ut, men ok. Så tar jeg min nye favorittmaskara, så er Jordana Best Lash Extreme, og jeg påfører tynt lag med den over øyevippene mine, og beklager det dårlige lyset og kvaliteten og alt sånt der, det er ekkelt, ok. Så tar jeg falske øyevipper, det er ganske viktig for at looken skal bli nok dramatisk, men du kan jo velge det selv. Ja, det var litt vanskelig å ta de på foran kamera, forresten. Ok, så tar jeg Gorge Foundation Primer Classic og primer ansiktet. Det er ganske viktig å prime ansiktet når du skal gå med sminken ganske lenge. Så ja, jeg liker denne foundation primeren ganske godt, og den gjør sånn at sminken holder på hele dagen, så ja. Så bruker jeg Estée Lauder Double Wear Foundation min, og bare dotter den over hele ansiktet med fingrene mine. Og denne kommer til å holde på veldig lenge, for det er en long wear foundation. Så tar jeg bare og blander den ut med en EcoTools-kost. Den har ingen navn, men jeg har pleid å bruke den til pudder, men nå i det siste har jeg faktisk brukt den til foundation, og det funker faktisk veldig bra. Så ja. Ja, pass på å blande ned til halsen og sånne ting, fordi at du vil ikke ha noen linjer eller noe sånt der. Det er ikke så veldig fint. Så tar jeg min Bobbi Brown Creamy Concealer, og tar litt av den under hvert øye, og blander ut med ringfingeren min. Så tar jeg min LA Girl Pro Conceal, HD Concealer, og jeg legger den i en trekantform under øynene, og jeg legger den også ned langs nesen, litt i paden og litt på haken. Bare for å highlighte litt. Og det synes jeg er ganske fint til en sånn dramatisk party-look. Og jeg tar bare og blander den inn med to fingrer, som dere ser, fordi at det drar ikke concealeren så veldig mye rundt, på en måte. Ja. Så tar jeg mitt Clinique Sheer Pressed Powder Oil Free Pudder, og jeg tar det over hele ansiktet for å sette foundation og concealeren med en stor kabuki-kost fra Matisse. Og ja, det bare hjelper looken min med å bli mer matt og holde seg på enda lenger, hvis det skulle være mulig etter alt det andre longwear-greiene jeg putter på meg. Men ja, det er i hvert fall veldig viktig. Så tar jeg min e.l.f. bronzer og blush duo, og jeg bruker bronzeren og konturerer skinnbeinene mine med å ligge den bronzeren under skinnbeinene.
Og jeg tar det også i tinningen og blander det litt opp langs hårlinjen. Og børsten jeg bruker, det er en Blush Ghost fra Bare Minerals. Ikke bry deg om at fargen er litt for mørk og sånn nå, og at det er litt sånn ujevnt blandet inn, fordi at jeg skal blande det senere, så chill. Så tar jeg min Kabuki Ghost fra Matisse og blander alt sammen inn for at det skal se mer smooth ut. Så ja. Så tar jeg min Bare Minerals Ready Blush i fargen The Aphrodisiac, som er en fin ferskenfarge, og jeg synes det er en veldig, veldig fin farge å ligge i skinnene når du går for smoky eyes. Og ja, det krasjer liksom ikke med noen farger, så det er veldig greit å bruke. Så bruker jeg min Jordana Lip Liner i fargen Rose, og fyller inn og markerer leppene mine. Og det gjør at leppestiften etterpå holder mye lenger, og ikke sklir vekk da. Så tar jeg en matt leppestift fra Wet n Wild i fargen Don't Blink Pink, og legger den over leppene mine, på leppene mine, whatever. Ville jeg at leppene mine skulle være litt mer glossy, så jeg fant fram en ganske transparent lipgloss fra Maybelline, jeg vet ikke fargen eller noe sånt, men i hvert fall en av Color Sensational lipglossene deres, og jeg bare ligger den på toppen for at det skal se mer glossy ut. Sånn er det altså det ferdige resultatet, og jeg håper du likte videoen, og hvis du gjorde det, please give it a thumbs up, og så snakkes vi. Ha det!